Sitter du her? Sitter ikke her. Ikke jeg heller. Du, har du flyttet her, eller? Eller er du på ferie? Nå sier vi det. Ferie. Kul ferie, må jeg si. Foreldrene dine, hvem er de? De sitter kanskje i baktrappen. De er hjemme, der hvor vi bor. Men det kommer ingen dager. Kult. Det er broren min også. Da kan vi være sammen med han nå. Er han grei? Han er bare 9 år. Hva heter han da? Han er bare 9. Bare 9? Kult navn. Nesten like originalt som Timo Peder. Skjønte du han? Timo Peder, sant? Moren var finsk. Han heter Per Christian, men lider bare pilten. Ja, du vet som tilfellet, men det blir det sikkert ingenting om.